avkjøringen. Så går de inn i det siste. Inn i rollercoasteren av langrennsløpet her i Pyeongchang. Vi kan skimte de, og der går de inn i bakken. Marit Bjørgen først, Stina Nilsson på en annen posisjon. Og hvem angriper Stina fortsatt? Nummer to her, Marit, går vel litt til. Klarer Stina Nilsson å svare opp toppen? Hun går bra her, Marit. Vi husker at hun tok Bermakoski i Lahti. Da gjorde hun opp i flatpartiet på sluttet. Nå går hun det hun kan, men jeg synes Stina Nilsson svarer. Ja, Stina svarer bra opp bakken, og Marit trøkker til han skikkelig på toppen her, men Stina er jo helt på baksida. Han vil opprettholde farten også opp på det flate partiet som dere kommer på nå. Før S-vingen så skal Marit Bjørgen kanskje få noen meter på toppen, men hun følger da Stina Nilsson så lett her oppe på toppen. Men nå, Marit, nå må du trekke fram det råeste du har. Ja, nå er det da bare to svinger da. Det er to svinger. Først den venstre svingen her, og så en høyre sving for jenten inn på stadion. Og rundt den siste svingen, Marit Bjørgen leder fortsatt. Stina Nilsson sklir i annen posisjon enn Marit. Men Marit har da gode skier og har da noen meter, så nå må i hvert fall fortsette å kjøre her. Må fortsette å kjøre, for det er ganske langt fram på Stina Nilsson. Stina som nå er stiv her. Ja, Stina Nilsson. Viktig at Marit kjører på ordentlig rundt svingen her, og Marit har da større fart, men det, ja, ja, du får tale om min, Jan Christian. Ja, da Marit leder i det, det er den siste svingen. Stina Nilsson kjemper om å komme opp i posisjon, eller hun er så sliten. Det er Marit Bjørgen, stå på hele veien mot mål, så skal du ta dette her. Det blir da norsk gull i Pyeongchang på stafetten. Se på Marit Bjørgen, hun er den beste når det gjelder som mest. Hun tar Stina Nilsson. Stina Nilsson var pinnestiv og hadde ingen sjans på oppløpet. Oi, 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 for en finale. Så majestetisk som vi bare kunne drømme om. Marit Bjørgen avgjør for Norge med Ingvild Flugstad Østberg på den første etappen. Astrid Urnholt Jakobsen, Ragnhild Haga og til slutt dronninga selv, Marit Bjørgen. Ja, nå mangler det bare ett gull, og det håper jeg får, for hun har fortjent å bli tidenes vinterolympier.